dag skal vi være med på en dag i livet til Hanne Sørvåg. Det vil si, det er ikke en helt normal dag, for hun bor vanligvis i Stockholm, men hun kommer til å jobbe litt her i Stavanger også, akkurat på dagen i dag. Og mens hun er i Stavanger, så bor hun slektinger, så vi skal besøke henne hjemme først av alt. Hanne Sørvåg ble først kjent som Paris, men etter hvert måtte soloartisten vike for låtskriveren. Hanne har skrevet hundrevis av sanger for forleggeren sin, og sangene er blitt sunget av American Idol-deltakere, av tyske Eurovision-vinnere, og av noen av verdens største artister. Hun er bosatt i Stockholm, men i dag er hun i barndomsnabolaget på Kjensvoll. Heia! Hei, hei! Hallo! Hei! Så hyggelig. Lige måte. Så det er her du bor? Her bor jeg. Eller det er egentlig mamma som bor her da, men jeg bor her når jeg er hjemme. Hvor ofte er du i Stavanger? Jeg er her innimellom. Vi gjør litt en spilljobb hjemme, eller så er jeg her og skriver litt. Jeg har jo mye venner og mye kontakter, så det er jo liksom noe som skjer da med jevne mellomrom, som jeg må hjem og være med på. Hva er den største forskjellen mellom å bo i Stockholm og bo i Stavanger? I Stockholm så blir jo på en måte alle sånn kontakter og alle venner litt nye. For der har jeg bodd i 4 år, så det er liksom litt sånn høfligere tone med alle enn når jeg kommer hjem da, med de man har gått på liksom kjent siden vi var 5 år, så er det liksom, har vi litt annen tone enn du har med litt sånn nye voksne venner. Litt annerledes. Hva skal vi gjøre i dag? I dag skal vi ned i studio til Svein Olav Huttebakk, min makker gjennom mange år og veldig god venn. Så å spille inn en låt som meg og Svein Olav og en amerikansk artist som heter Lea og en amerikansk låtskriver som heter Curtis Richardson skrev i New York, som vi ikke har fått gjort ferdig. Og det er litt viktig at vi gjør ferdig, for det, man skriver med sånne store folk som det, så må man få det klart å levere. Skal vi gjøre andre ting? Vi skal shoppe litt. Yes! Jeg er sånn som jeg må ha inspirasjon for å shoppe, jeg, faktisk. Og det er gjerne sånn... Du kan skrive uten inspirasjon, men du må ha inspirasjon for å shoppe. Ja, og det er faktisk en ting som gjerne mange tror om meg. At jeg shopper mye. Fordi jeg er veldig glad i liksom dill og dall og klær og sånn. Men jeg er faktisk ikke så glad i akkurat den der shoppe-biten. Det er bare hvis jeg liksom... Jeg går forbi tilfeldigvis, og så ser jeg noe sånn, den var dødsfin, så går jeg rett inn, og så prøver jeg den, så var den kanonbra, og så tar jeg den, og så går jeg hjem. Så det skjer på liksom 20 minutter. Er det Facebook? Ja. Jeg har ikke fått svart på alt. Det var så mye. Men er det sånn at siden du er både låtskriver og artist, ja, og skrive for andre, ja, at du må bare ta altså, de låtene som er litt dårligere når du opptrer? Nei, jeg må ikke det. Men det som av og til skjer da, er at en stor artist, det handler bare om å liksom trø litt varsomt. Altså, hvis en stor artist har tatt en av mine låter og skal slippe den for eksempel nå i mars da, Så er det ikke sånn at jeg slipper den låten nå, her i Norge, liksom. For det må du må time det litt. I dag er det bare dager siden låten hennes My Heart Is Yours vant den norske Melodi Grand Prix-finalen. Og da må hun kjøpe avisene. Hvem var det som ringte? VG ringte. VG? Ja. Få se hvordan du ser den i her. Ja. Gud, så gøy for Foss, ja! Kom og se. Det er meg og mamma. Gud, så gøy. Og hvordan er det å lese om seg selv i aviser? Ja, det er veldig kjekt. Hva tror du mor din syns om det?
I går vi satt og lo og lo og lo for det at de ringte fra VG og bare, ja, hva gjør du? Nei, jeg er egentlig bare hjemme hos mamma nå. Ja, kan vi komme og ta bilder av dere to? Og så sa jeg til mamma, jeg vil at du også skal være med. Og så lo meg.